akademiet, og vi driver ekstremsport innenfor musikalsk fordypning, tar sjanser, kjører svarte løyper. Ja, vi jobber sinnssykt. Jeg synes det veldig flott at solistkoret Ung kommer til Voss og har disse øvingsdagene, og at de tar med seg folkemusikken inn i repertoaret sitt. Så jeg synes det nydelig at de kommer og gjør det, og det en fantastisk gjeng å få lov å jobbe med. Strålende. Da at det Grete som dirigerer dette koret, da jo helt fantastisk. Det ingen over, ingen ved siden, og hun har jo vært en stilskaper når det gjelder måten å synge folkesong, folkmusikk i kor. Så bedre får du det ikke. Jeg ville synge i solistkor ung for å bli kjent med andre sangere som har samme mål som meg, og for å være en del av et kreativt miljø der vi jobber med ensemble som primært, og for å være innom mange forskjellige sjangere. Det sånn, nettopp en god blanding av proffe forhold og høyt nivå, seriøs musisering, men også at det er folk på min alder, det er folk, mange folk som jeg kjenner fra før, og noen som jeg ikke kjenner. Ikke sant? Jenta og guttene dansa, nå har de fenge så fina i slaut. Nå vet du og slett ikke fel, og nei slett ikke fel, hun skal stansa. Nå har de dansa, jeg dansa med deg, I morgen så skal Solistkoret Ung ha konsert i Voss kirke. Vi liksom innom folkemusikk, Bach, Messiaen, Poulenc, Grieg skal de gjøre. Så de har på en måte, man liksom innom veldig mange sjangre, veldig mange sangstiler og mange uttrycksformer. Så det gleder meg veldig til. Og jeg synes det veldig gøy å se så unge sangere ta ting så fort. Jeg drømmer jo om å kunne bli på en måte den beste sangeren jeg kan bli, og leve av å drive med musikk og gi det til andre mennesker. Det synes jeg veldig givende.